God morgen, velkommen til nytt webinar med Degree. Mitt navn det er Martin Midtlien, jeg jobber som e-handelsrådgiver. Degree, et selskap som hjelper bedrifter til å lykkes med e-handel og PIM. Vi jobber med hele handelsarkitekturen, fra rådgivning helt til at vi utvikler og leverer e-handelsløsningene. Med meg i dag så har jeg kollega Espen Langbråten. Espen jobber som PIM-rådgiver, prosjektleder, har gjort det gjennom mange år i mange prosjekter. God morgen, Espen. Hei. Også i tillegg så har jeg med meg Morten Næss fra Bluestone PIM. Du er teknologidirektør, jobber med utviklingen av Bluestone. Stemmer. Morten skal etter hvert kjøre en demo i PIM, så får dere sett litt under panseret på det som foregår. Ok, jeg tror bare vi setter i gang med en gang, like gjerne. Og jeg overlater ordet til deg, Espen. Kan du dra oss i gang? Ja, takk for det, Martin. Vi kan jo begynne med å dra en liten kort definering av PIM. Og jeg, Martin, synes denne her er veldig fin. PIM omfatter alle prosesser for å sanke informasjon om produkter og tjenester fra flere kilder, berike og forvalte informasjon på en mest mulig effektiv måte og publisere til ulike kanaler. Det er en generell, lærebokdefinisjon av PIM. Vi kommer til å snakke om og nevne at det ikke er et system, men det er mer en prosess. Så vet dere det. Men si litt om hvorfor ha PIM? Jo, altså i organisasjoner, min erfaring da, at det er veldig mange roller som jobber med produktdata. Data finnes overalt i organisasjonen. Det er i salgmarked, IT, produktkategorisjefer og så videre. Og det handler jo om å samle dette i en prosess og et system. Og så er det jo sånn at mindre bra kvalitet på produktdata, det vil jo lede kunder til andre kilder, for eksempel produsenter eller konkurrenter, og ikke til deg. Så vi sier litt at det er viktig å ha autoritet på produktinformasjon. Det er viktig. Her har vi en tegning, en klassisk skisse hvor vi har PIM i midten. Nå snakker vi om PIM som en del av en prosess, men her er jo også PIM tema i dag, så jeg har plassert det midt i. Hvor ERP er jo en viktig del av prosessen, og det er ofte der det starter. Vi skal ha produkter, artikler fra godkjent i ERP inn i PIM, og vi jobber ofte med prosesser også for å få definert hvilke krav og hvordan man skal godkjenne i ERP for å få produktene over til PIM. Vi snakker ikke så mye om teknikk her i dag på hvordan det flyter over. Når produktene kommer inn i PIM, så skal jo noen få varsling. Det skal være definerte roller. Produktene kommer inn med en status ny, for eksempel. Morten vil vise dette litt i en type dashboard-tankegang, hvor du på en måte enkelt kan se alle nye produkter som har kommet inn. Og det vil være minimumskrav da, som man definerer i prosjektet til innhold, tegninger, tekster, attributter. Vi kaller det completeness eller ferdigstillelse. Det kommer vi også til å vise litt visuelt i hvert fall. Igjen, prosesser på hvem som gjør hva, roller og ansvar, og ikke minst varslinger, notifieringer er også viktig. Man kan også få varslinger på mail eller i andre kanaler, for eksempel Slack, hvis du bruker det. Det som også er fint her, det som er en trend da, det er, som vi ser nederst til venstre skjermbilde, at man også nå inviterer leverandører inn til å gjøre berikelse for deg. Og det er en prosess som må defineres, men det kan for eksempel være tekster og bilder.
De får tilgang til 1 eller 2 eller 3 felter, tekstfelter, kanskje noen attributter, og man kan også laste opp bilder da. Det sparer organisasjonen din for jobb. Men igjen, det en del av en prosess, og noen må godkjenne det som leverandørene legger inn. En leverandør her kan også være en fotograf, eller et reklamebyrå. Videre så det litt av det som også temaet i dag, altså si litt om kanalmangfoldet ut av PIM, det som vi ser til høyre her. Tradisjonelt så har det vært webkanaler, opp til flere webkanaler. Men vi ser også nå at mange vil snakke om katalogproduksjon som en kanal. Dataene de samme, men du synliggjør dataene ut i en katalog. Det kan være bransjedatabaser, nevne byggebransjen, NOB, EPD innenfor næringsmiddel. Men igjen, det en prosess, og her ser dere også at det en pil tilbake til PIM i forhold til om ting blir godkjent eller ikke. Jeg tenkte vise litt konkret eksempel på som gjenkjennbart. Her ser vi 2 produkter fra 2 ulike retailere, hvor man bruker produktinformasjon litt annerledes. Den nederst til høyre den litt klassiske tradisjonelle, med du lister opp USP-er og du lister opp attributter. Mens den andre har valgt en annen approach, hvor man på en måte løfter attributtene opp i produktteksten. Og så vet ikke jeg hvorfor man har gjort dette her, men dette vurdering man tar da inn mot visning da i en webkanal. Her har vi et annet lite eksempel, 3 ulike 2 retailere og en produsent, hvor man mer eller mindre samme produktet vises ulikt og legger merke til produktteksten, som da ulik på disse 3 eksemplene. Samme informasjon kan man da også produsere eller legge ut i en katalog. Et eksempel på det, dere kjenner jo sikkert til produktkataloger, det har dere. Med en forside, en visning av alle produkter i en liste som dere ser litt til høyre her, med tilhørende bilder. Igjen, all informasjon finnes i samme system, i PIM. Du velger bare å vise dette her på en annen måte da, via et katalogformat. Så det var litt av tanken her rundt katalog, eller mangfoldet da, som finnes. Igjen, dette må defineres, og prosjektet må bryte opp dette her i faser. Og en liten sånn til slutt her for min del da, det jo vi skal huske at PIM all markedsført produktinformasjon samlet i ett system og en prosess. Men det viktig som prosjektleder også å si at det viktig å tydelig definere og oppdele prosjektet i faser og trinn, slik at kunden har forutsigbarhet i hva som blir levert. For når det snakk om en prosess, så det en organisasjonsendring også som må på plass i organisasjonen. Det nye roller, nytt ansvarsområde, klargjøring av de ansvarsområdene, fordi de der kanskje fra før. Og så det jo dette her med PIM produktinformasjon, og behovet for riktig informasjon vil alltid være der. Det vil aldri ta slutt. Det gjelder både B2B og B2C, og det viktige å ha godkjente produkter i et system, en kilde, som gjør det lettere å kommunisere til kundene og kanalene dine. Ja, det var vel det jeg hadde, Martin, her nå. Ja, tusen takk, Espen. Du snakker jo om PIM jo en del av et produkts livssyklus. Du snakker ofte om at produktene hvor de fødes kanskje i ERP, ja. Og så skal de berikes i PIM. Det jo som et helt livsløp, ikke sant? Ja. Vi har en kollega, Kato, han snakker om
det må legges mer kjærlighet Ja. inn i PIM. Så det jeg lurer på da når produktinformasjon i puberteten, da det deg vi ringer, det sånn? Ja, det kan du si. Det veldig viktig, men igjen her så det, når vi skal inn i et PIM-prosjekt, så ingen kunde like. Vi må grotte oss ned sammen med kundene og forstå produktene, som du sier. Vi må forstå den tenåringen. Det vet alle som har tenåringsbarn, at det viktig å forstå dem. Og det litt sånn her også, vi må forstå det, vi må nørde, vi må ned i detaljer og forstå produktdata, forstå målskisser, tegninger, you name it. Ja, så absolutt. Det må litt love and care til for at det skal bli bra. Og hvis man tar da en sammenligning mot den fysiske verden, det legges ganske mye sjel i en fysisk butikk, i det å liksom rigge med lys og butikkhyller som skal tørke støv hver dag, det skal ryddes. Det legger man ganske mye kjærlighet i, og den digitale butikkhylla, som PIM egentlig fortjener den samme oppmerksomheten faktisk. Ja. Så det tror jeg det mange som på vei over dit. Da. Ja. Nei, men takk, Espen. Vi skal straks sette over til Morten. Bare først en liten praktisk opplysning. Dere deltar jo her på Zoom, og i Zoom-vinduet hos dere så finner dere en sånn snakkeboble. Der må dere gjerne stille spørsmål underveis, og så tar vi og plukker opp de til slutt hvis det spørsmål til Espen eller Morten senere som dere vil at vi skal diskutere. Det blir tid til en liten diskusjonsrunde når Morten ferdig med sin demo. Da tenker jeg egentlig at vi bare overlater til deg, Morten, og vise oss hvordan PIM kan se ut. Ja, takk for det. Skal vi prøve da? Tenkte jeg skulle starte litt enkelt, og også se på litt av de tingene som Espen nevnte innledningsvis. Det vi ser på nå jo Bluestone PIM, der vi har satt opp en personalized UI, altså et UI som satt opp spesifikt for en purpose. Og her har vi sett på en supplier-idé, men det kunne vært for eksempel, sånn som vi var inne på i sted, fotograf eller en annen person som skal inn eksternt, eller også internt, som har spesielle behov. Og det vi ser på her da, det oppe i venstre hjørne har jeg bare en enkel workflow, med hva som trengs å oppdateres. Espen nevnte dette med completeness, altså produktinformasjonskvaliteten. Vi har en liten widget som viser det, og her går det an også å vise andre ting på dette dashbordet. Videre så kan jeg kikke på hva jeg har gitt tilgang til for denne personen. Og her har vi gitt tilgang til et kategoritre med 143 produkter, som denne supplierens eller denne leverandøren sine produkter. Vi snakker om sko i dag, for sko har alle, det enkelt å forholde seg til. Og det vi ser nedover her jo også disse workflowene som kommer igjen med hva som vi trenger oppdatering på, og hva som ferdig, og hvor vi står med produktene. Så hvis jeg går inn og kikker på, jeg kan ta et nytt produkt, så har vi da tilgjengeliggjort akkurat de attributtene som den trenger å se, og også tilgjengeliggjør oppgaver som denne personen trenger å se. Så den ser ikke noe annet, den ser bare det som nødvendig for å gjøre jobben den skal gjøre. Og når man ferdig med det, så sender man på en måte produktet inn i en approval, inn i en loop da, inn i en workflow loop. Og så har vi også tilgjengeliggjort bare noen av filtrene, enkle filtre, i stedet for å tilgjengeliggjøre alle de hundrevis av filtrene, mulighetene som ligger i PIM. Så har vi gjort det veldig enkelt for denne personen, og vi har også tilgjengeliggjort det vi kaller views, som da lagrede filtre, som mer avanserte filtre som delt med denne personen. Så da har du en mulighet til å se
avanserte ting selv om du en enkel bruker. Det liksom tanken der. Og det egentlig hele ideen bak dette UI her. Det egentlig veldig enkelt, og det kan settes opp til akkurat det man prøver å få til. Så det jeg pleier å gjøre da, det å hoppe rett og slett videre i denne demoen og hoppe over i min superbruker på samme kunde. Og det gjør jeg nå. Håper jeg dere ser hva jeg ser. Da logger den seg ut av det UI jeg var i, og så inn i superbrukergrensesnittet. Og som vi ser da, så har jo plutselig det kommet til syne en hel del knapper og ting. Og det jo hele ideen at denne brukeren jo en superbruker, har full kontroll, det kanskje den som PIM-admin, eller hva vet jeg. Men vi ser den andre siden av den samme workflowen som vi snakket om. Og her hvor denne enkle brukeren har sendt produkter, gjort veldig spesifikke enkle oppgaver, sendt det inn til en godkjenning, så ser vi den andre siden av denne workflowen her. Jeg skal klikke på de snart, bare kjapt nevne alle disse andre tingene, jo da widgets som gir deg informasjon om tilstanden på produktene, på completeness, på assets, dammen din, alle mulige ting som man trenger, og disse kan bygges opp personlig, da, disse dashboardene. Vi har åpner også opp nå i desember for at man har ekstern utvikling her, sånn at man kan faktisk partnere eller andre kan lage sine egne widgets og distribuere ut her. Ok, tilbake til historien om denne workflowen. Som godkjenner så vil jeg da klikke på approval, og jeg vil da få opp mitt grensesnitt. Og jeg ser her da at jeg har da alle disse produktene som waiting for approval, og jeg kan jo da sjekke det mot completeness, den totale completenessen, eller de reglene jeg har satt opp for at produktene skal være ferdige. Og det vi gjerne gjør at disse completeness-reglene tilpasses til de forskjellige kanalene man skal bruke produktene i. Det var som Espen snakket om i sted, ikke sant? Vi har webshoppen. Det kanskje andre regler som gjelder der enn når du skal til katalog. Når du skal til katalog så skal det gjerne være 300 dpi bilder og så videre og så videre. Og disse reglene kan du definere i PIM-en og sette opp og bruke aktivt i på en måte syndikeringen eller kanalvalgene du gjør da. Ja. Jeg tenkte det fryktelig mye knapper her, så jeg rekker jo ikke å trykke på alt, men tenkte jeg skulle vise noen ting. For eksempel, vi fortsetter på denne approval-steget, gitt at alt sånn som det skal være nå, og så kan man jo da approve alle disse veldig enkelt ved å editere den statusen. Og si at ok, da alle disse produktene completed, for eksempel, for alle disse samtidig. Og her kommer vi jo inn på, dette her jo egentlig en bulk-oppdatering, og her kommer vi inn på en veldig viktig ting i PIM egentlig. Det handler om å jobbe effektivt. Jeg skal ikke vise alle funksjonene for det veldig mange som går på det, men noen ting kan vi vise. For eksempel så kan man eksportere bulk. Så jeg kan klikke her, så kan jeg da lage en CSV-fil eller en Excel-fil direkte av det oppsettet jeg har laget. Jeg kan for eksempel editere kategoriene, det vil si at jeg kan også bestemme hvilke kanaler dette her skal ut. Hvis dette skulle nå til en output iPaper, en katalog, så kan man bare klikke på denne, kjøre Save Changes, og så oppdaterer den alle de produktene direkte der. Det også en bulk-oppdatering man gjør. Du kan legge til labels hvis du har kampanjer, du kan legge til oppgaver, det et eget oppgavestyringssystem som vi kommer tilbake til. Ja. Og du kan også generere PDF-er on the fly. Og det tenkte jeg skulle vise
litt hvordan det fungerer. Det som skjer da, er at man velger en template og lager en PDF ut fra det. Jeg kan egentlig hoppe, jeg så tilfeldigvis så hadde du valgt noen produkter fra Isola, som en kunde. Da tenkte jeg på Hæren, så kan vi jo hoppe over til Isola, for de gjør det veldig bra. Det er jo en kunde som bruker Bluestone PIM. Og hvis vi ser her, så har de da brukt vår PDF-generator til å lage FTV. Så dette her er PDF. Det er store mengder PDF-er som de pumper ut på alle produkter som kommer automatisk. Vi ser jo da faktisk det står Media Bluestone PIM på hjørnet. Men hvis du ser på brosjyren, kan vi hoppe over på den, så er det noe som er laget med InDesign-pluginen. Det er samme produktdataene, men da er det produktdataene sendt til InDesign i stedet for. Og da har de laget det litt penere og litt mer polert. Men dere skjønner ideen. Det er jo forskjellige utkanaler ut. Så tenkte vi måtte skryte litt av de da, siden du nevnte det i sted. Ja, så det er denne historien rundt hvordan man kan bulkjobbe med produkter på en veldig enkel måte. Vi har mange andre ting med arv i kategoristrukturer, og vi har varianthåndtering og bundle-håndtering med arv og så videre. Jeg tror vi hopper over det akkurat her på dette webinaret her. Men det er liksom en ting vi ser som veldig mange kunder bruker da. Videre så tenkte jeg skulle bare forklare veldig kjapt hvordan ting henger sammen her da, i PIM-en, sånn at man skjønner hva man ser. Dette er jo hovedbildet vi er inne på nå, og det jeg ser på venstre siden er jo et kategoriseringstre, eller mange kategoriseringstre. Og for mange av kundene våre så har de alt fra 1000 produkter til millioner av produkter. Og dette handler om å finne tilbake blant millioner av produkter, og finne en innfallsvinkel på å komme ned til et fornuftig produktutvalg å jobbe med. Det er jo ofte det handler om, finne tilbake. Og da har vi alle de forskjellige kategoriseringstrærne representert som finnes i organisasjonen. Det kan være hierarkiet fra ERP, det kan være, du snakket om NOB her i sted, ikke sant? Du kan ha NOB-hierarkiet inne, eller E-TIM hvis man jobber med det. Ja, bransjedatabaser, eller det kan være output-kanaler og sånne ting. Så man kan kanskje ha en annen kategorisering i webshoppen enn man har i ERP. Det er veldig naturlig. Så det er det handler om, og hvis jeg trykker på All Products her, så ligger det i denne eksempel-databasen 1250. Det er veldig lite, normalt så pleier det å være, det er mange kunder som har veldig, veldig mye mer enn det. Men hvis jeg klikker inn på training shoes her for eksempel, så er vi da nede i 600. Går videre ned til aerobic for damer, så er vi nede i 200. Og det er det handler om, ikke sant? Komme seg ned. Så har vi neste steg, som er da filterne, som handler om å ytterligere filtrere og finne frem til bare akkurat det du skal jobbe med. For det er fortsatt ganske mye å jobbe med 200 produkter. Og da kan man si for eksempel at jeg skal kun jobbe med de som ikke har assets, for eksempel. Altså ikke har bilder. Ikke sant? Det mangler bilder. Det er 44 produkter som mangler bilder. Det er en veldig naturlig workflow. Og når man har kommet frem til noe man ønsker å jobbe med da, så går man videre og lagrer det som et view. Vi har også en avansert query-builder med nesta spørringer og logiske operatorer og fancy stuff, men den lar jeg ligge nå. Men det er veldig enkelt å bruke. Når du har kommet frem til et filter som du vil bruke videre, så trykker du Save View og lagrer det viewet. Og da kan du bruke det videre i alle deler av systemet. Og hvis du skal lage en CSV, eller altså hvis du skal lage et Excel-fil som du skal dumpe ut, så kan du bruke de filterne
eller du skal dele et produktutvalg med andre, kan du bruke disse filterne, så det gjennomsyrer systemet da. Og det egentlig det venstresiden handler om. Og så har vi da høyresiden, hvor alle produktene ligger. Her ser vi jo at vi har valgt da disse aerobic for damer som mangler bilder. Det er det vi jobber med akkurat nå. Da har vi neste nivå, fordi at kunder har jo gjerne, eller produktene har jo en del attributter. Og det gir litt mening hvis du i en organisasjon kan du ha for eksempel 500 attributter. Gir også lite mening å se på alt samtidig. Og da kan man gå inn i setupet og editere det og velge, drag and drop, hvilke attributter og også annen informasjon egentlig som ligger på produktet. Det kan være varianter, det kan være også kategorisering, hvordan det henger sammen. Alle disse tingene kan du dra inn i dette bildet. Og når du er fornøyd da har du på en måte et bilde du kan jobbe videre med, selve produktene. Og da er det jo så enkelt at du kan jo, hvis du finner noe feil her og ser at dette her er X, det som skulle være X2, så kan man jo editere direkte i grensesnittet. Excel-style, som jeg pleier å si. Men det er jo veldig lite av. I PIM så handler det alt om å være effektiv. Og jobbe med hierarkiene, jobbe med arv, jobbe med bulkeditering, jobbe med varianthåndtering, og så videre, og så videre. Så tenkte jeg skulle vise litt videre på de andre delene av systemet. Vi har for eksempel en task manager, og til denne så hører det også det vi kaller notifications. Bare hopper over her, så det er litt enklere å forstå hva det er her, for notifications handler om at du får oppgaver fra systemet, og hvordan du ønsker å få disse oppgavene. Enten så kan du få det Instagram-style med en sånn bjelle med et ikon på, eller så kan du få en e-post. Så kan du velge hva dette her skal inneholde, og så kan du velge et schedule på hvor ofte du skal få disse meldingene. Og så kan du også sette opp watchlists etter hvilke produkter eller hvilke kategorier som du er interessert i å følge med på hvis det skjer endringer. Og det er jo det som er litt kult med Bluestone PIM, er at det er en eventdrevet plattform. Så alt som skjer her har eventer og API-er som du kan lytte på og bruke videre. Så hvis vi går inn i en task da, for eksempel, så kan vi jo si velge denne her, for eksempel. Så har du da et eget arbeidsbilde. Du har også comments hvis du skal snakke med kollegaene dine, hvis du skal på ferie og trenger at noen tar over den oppgaven din, eller du skal på et eller annet vis gi noen beskjeder, så kan du gjøre det. Du kan også sette på reminders, sånn at du får notifications igjen. Og det er et eget arbeidsbilde for å jobbe med produktene. Så det vi ser på her, det er at check these er jo ikke en god oppgave, men det kunne jo vært sjekk bildene, eller oppdatere produktbeskrivelse, eller et eller annet attributt som man skal jobbe seg gjennom. Og da har man et slags arbeidsview her sånn, hvor man kan gå inn og jobbe ganske effektivt per produkt. Og når man er ferdig, så sjekker man ut det produktet, og så går man til neste, og så gjør man det man skal med det produktet, og så sjekker man ut det. Og hele tiden så ivaretar det systemet det, og det teller nedover på denne progresjonsbaren. Og dette her er jo ting som man kan bruke i workflowene, i arbeidsflytene, i organisasjonen. Og så videre her så har vi en DAM. Og DAM er en viktig del av moderne PIM-er. Men det skal vi snakke litt om etterpå også, men i en composable verden, så kan man også velge å bruke en annen DAM. Altså hvis man har en Cloudinary eller en annen DAM allerede, så kan man også knytte den inn til vår PIM da. Det som er litt kult med vår DAM er at skinnet bedrar litt. Den ser ikke så veldig fancy ut når du ser på den bare herifra, men på API-nivåene så
finnes det masse ting man kan gjøre her. For eksempel, du kan resize bilder, du kan smart croppe de, du kan gi andre formater, be om thumbnails. Alt dette her kan du gjøre via API-ene direkte. Og i tillegg så har den en annen kul feature, det er at den har automatisk CDN, og det betyr at alle bilder er automatisk cachet, og det betyr igjen at du kan bruke bildedatabanken direkte mot frontend. Så det vil si at du kan bruke disse bildene, eller URL-ene som vi gir deg, direkte ut på webshoppen. Og det er det ikke alle som kan. Ja, og videre så er det jo dette med språkhåndtering. Vi har jo en egen sånn language modul som blir veldig, veldig lite brukt faktisk, for det vi ser i praksis er at de fleste oversettelsesbyrå, de vil ha Excel. Og da lager man en Excel-mal som man sender over, og så leser man inn denne Excel-malen i bakkant. Ellers har vi store enterprise-kunder, for eksempel Hennes og Mauritz som vi jobber med. De har faktisk, der oversettelsesbyrået abonnerer på endringene på API-ene i systemet, og oversetter i bakkant, og dataene flyter inn igjen automatisk. Så der er det faktisk en helt egen flyt som ikke har noe med PIM-en å gjøre, men som bare er integrert inn via API-ene. Det er også litt stilig. Og så har vi 2 nivåer i språk som jeg pleier å snakke litt om, og det er litt kult fordi at en ting er språk, men en annen ting er det vi kaller tone of voice. Og jeg var inne på det i sted, dette her med B2B, B2C. Hvis du selger i begge kanaler, så kanskje du har et behov for å beskrive produktene litt annerledes. Og det er gjerne veldig gjenkjennbart i B2B, B2C, at du kanskje beskriver produktene litt annerledes for et profesjonelt marked. Men det vi ser, en trend som kommer nå, nevner Hennes og Mauritz igjen, de har jo en veldig interessant greie på det de kaller tone of voice, hvor de ønsker å beskrive de samme produktene på forskjellige måter til forskjellig tid, for eksempel. De har for eksempel en rød kjole som de skal selge på sommeren. Da har den bilder på stranda og en egen beskrivelse. Og nå nærmer vi oss jul, da skal den samme røde kjolen, den skal selges som en julekjole. Da har de andre bilder og annen beskrivelse og andre attributter som kommer inn. Og det kalles tone of voice. Og det er noe som vi støtter gjennom det vi kaller kontekst, som er på en måte et undernivå av språk. Så det vil si at man kan ha mange kontekst per språk. Det kan også brukes til brands, for eksempel. Jeg jobber med mange kunder som bruker den funksjonen til å definere forskjellige brands. Og hvor du kan arve fra hovedbrandet, og så kan du, hvis man selger de samme produktene selvfølgelig, og så kan man gjøre det litt forskjellig. Eksempel der er jo en kunde, Sport 1-gruppen. De selger de samme Hoka-skoene i Sport 1-butikken som de selger på løpelabbet. Men på løpelabbet så snakker de om pronasjon og andre bilder og ditt og datt, men det er jo samme skoen som leveres både fra Sport 1 og fra løpelabbet. Og da snakker vi om kontekster. Det siste jeg hadde tenkt til å kikke litt på, som er den siste delen av standardproduktet, er dette med import-eksport, som er veldig viktig. Vi er jo en API first-plattform, det vil si at alt vi har er API-er. Så alt kan abonneres på og benyttes som API-er. Men vi ser jo det at selv i de største kundene som vi jobber med, så starter man kanskje i det små, hvor man lager rammeverket med en god importfunksjon. Og det er det vi føler vi har fått til her. Jeg holdt på faktisk med dette her i går med en britisk kunde, Sainsbury's, som holder på med dette her nå. Og da lager vi rammeverket rett og slett fra Excel. Selv om de har
100 utviklere som skal lage dette på API-er og ting og tang etterpå, så er det liksom fint å lage rammeverket først i Excel. Det er en veldig kraftig funksjon. Jeg tenkte jeg skulle bare vise kjapt det. Jeg har noen minutter til. Så sier den en warning, fordi at dette her kan du tulle til ordentlig hvis du ikke vet hva du driver med. Mens her kan du bygge da kategoriseringstrær, den kan bygge attributter, den kjenner igjen, gjetter på hvilke attributttyper du skal sette opp, du kan override det selvfølgelig, sånn sett så kan du bygge opp strukturen i PIM veldig enkelt. Og det er jo noe vi gjør egentlig nesten med alle kunder nå. Vi ber om, har du noe data? Hva som helst, som vi kan bare kjøre inn, så kan dere få se og leke og brekke rundt på egne data i systemet. Og det tar oss gjerne bare minutter å få satt opp det. Så det er en kjempefordel å ha en veldig kraftig importfunksjon. Denne kan også lagres som maler, og det er jo litt kult, fordi at da, når du først har laget en mal, så kan du gjenbruke den. Malen lages jo selvfølgelig i den andre delen av dette som er eksport. Og det er her du setter opp på en måte og gir et navn og lager en eksport ut. Og her kan du igjen få ut alle ting fra systemet manuelt da. Så det er eksport-import-funksjonen. Og det er egentlig, hvis man tenker seg en slags linje under her sånn, så er det standard PIM. Og så snakker vi veldig mye om det vi kaller en composable PIM. Og det betyr at man kan koble dette sammen med alle mulige andre deler. Vi var innom PDF-generering i stad, vi var innom InDesign, men vi ser også andre ting som for eksempel price management, pris, kan man legge til som en mikrotjeneste. Og alle disse tingene har vi prøvd å definere i vår marketplace da. At man legger til, hvis man trenger å koble til et eller annet, Commerce Tools eller Knob kan vi koble til. Man trenger pris, eller man trenger kampanjer, og så videre og så videre. At dette blir en composable PIM er det vi snakker om. Det var egentlig det sånn, i hovedtrekk jeg hadde tenkt til å snakke om. Tusen takk, Morten. Takk for en fin demo. Her er vi jo litt nede og kjenner på detaljer. Dataene, det mangfoldet som ligger i PIM. Absolutt. Men jeg har et spørsmål. Jeg kan ta det til deg først, Morten. Altså PIM som fag, det dukket opp for, det er jo vel knapt et par 10 år siden. Før jeg var ferdig på skolen. Ja. Etter jeg var ferdig på skolen med det. Ja. Men det har hatt en voldsom utvikling gjennom de siste årene, og fått veldig mye mer oppmerksomhet, selvfølgelig, fordi det er viktig. Men nå nærmer vi oss å egentlig gå inn i 2023. Hva er det som du ser som de viktigste trendene i PIM-faget for inn mot neste år? Ja, det er et veldig godt spørsmål. En ting som vi ser som endrer seg veldig, det er at vi har i hvert fall begynt å snakke om litt annen data. For eksempel, var innom dette med pris. Nesten alle kunder vi snakker med nå, så snakker vi om pris i en eller annen form. Enten så skal vi gjøre noe med det, eller så skal vi ikke gjøre noe med det. Men det var liksom, for 3 år siden, så var det bare, det snakket man ikke om, for det var noe annet. Det samme gjelder stokk, eller hvor plutselig man lurer på om kanskje dette her hører hjemme i PIM. Så det vi har gjort, det er å lage, vi har lagd mikrotjenester som på en måte behandler det da, både stock og price. Når det gjelder andre trender, så der er det jo mye å ta. Der er det mye å ta i PIM-faget, men det handler om der er jo å gjøre seg klar for commerce everywhere, på en måte, som Gartner kaller det. Og det handler jo om at du handler jo overalt, og da må PIM-dataene være klare for det. Og det har litt andre krav enn før, så var det bare, det skal til webshoppen eller et eller annet, mens nå er det bare, men det skal ut på TikTok, eller det er noen som skal kjøpe dette her via et eller annet stream et eller annet sted. Hvordan skal det se ut da? Og det vil gi andre krav da. En ser jo det at
At det blir et rikere kanalbilde, sånn som det er. Jeg synes også det var veldig interessant det du sa, det du nevnte rundt kontekst, og at du faktisk trenger differensiert innhold, og det setter jo ganske store krav da, når man jobber med produktinformasjon. Men igjen, hvis vi drar sammenligningen mot den fysiske verden, og tenker på produktinformasjon, det kommer fra en fysisk selger. De er jo adaptive, tilpasser seg veldig den konteksten de står i, og sånn må det også være med det digitale, hvis man skal henge med. Ok, yes. Det er fortsatt litt tid igjen til spørsmål, hvis det er noen som har spørsmål. Bruk chatteboksen i Zoom og legg spørsmål der. Ellers så har vi også uansett forberedt noen andre spørsmål, og det er, jeg kan ta et til deg, Espen. Du var inne på det i stad. B2B, altså bedrift til bedrift versus B2C, altså salg direkte til forbruker. Tenker du det er noe stort skille på hvordan man jobber med de ulike segmentene når det kommer til PIM? Ja, det vil jeg si. Man kan jo se for seg at rundt B2B, så som jeg sa på første følgen, så er det, jeg vet ikke om det er den påstand bare, men det er kanskje større krav til mer attributtdata, mer korrekte, mer detaljer på produktene, hvis du har en entreprenør som skal på en måte kjøpe rør inn til et anlegg, ikke sant, som man vite nøyaktige dimensjoner, og at det finnes tilgjengelig på en webside, uten at det må finnes en kjøpeknapp for han, for transaksjonen vil jo gå fra ERP til ERP, og det, i B2C så har du jo ikke det, altså jeg som privatperson har jo ikke noe ERP-system, så jeg kjøper jo direkte fra Amazon hvis jeg skal ha noe, så det er en skille. Ha autoritet på dataene dine og vise de riktig i de kanalene, det er jo ekstremt viktig. Fordi hvis ikke du gjør det, så går den entreprenøren eller den kunden, potensielle kunden, til en konkurrent, eller kanskje til produsenten. Konkrete eksempler som vi sitter og jobber med nå, akkurat det her. Altså det er stor skillnad, bare sånn jeg ser her på bare sånn for å ha noe tall på det, i USA så omsettes det jo for 4-5 ganger så mye innenfor B2B versus B2C. På nett, ikke sant? Så det er et veldig stort marked, men det er ikke like synlig, for det går jo mellom ERP-ene det her, ikke sant? Det er jo ikke sånn at en stor kunde i Norge vil ha en kjøpeknapp på web, fordi da må han lage innkjøpsordren i ERP, ikke sant? Og da kommer punch-out-løsninger ikke sant, inn, og så videre. Altså, det er en stor skillnad. Og så er det jo gjentagende kjøp på B2B, det gjør du jo ikke på B2C kanskje, ikke sant? Så og da er det interessant det du nevnte med pris, da, hvor det kommer inn, for det er også noe jeg også merker nå i de siste årene, at man spør ofte om pris og lagersaldo, selv om det er på en måte vært e-com-prosjektet sitt ansvar å hente inn, da. Men det kan jo snu seg litt nå ved at disse her entreprenørene som ikke skal kjøpe på webben, men de vil se om varen finnes på lager eller ikke. Og så vet de prisen. Ikke sant? Du skal jo ikke synliggjøre den prisen uten å ha en login-knapp, men ja, så det er mye sann type diskusjon, men autoritet på produktdata er viktig da, og detaljnivået. Og jeg sier jo ikke at det ikke finnes på B2C, men ref-skoene til Morten, det er jo masse produktdata der også, men det er kanskje litt vanskeligere å catche alle disse detaljene, fordi du må være nesten ingeniør for å skjønne disse rørene, eller betongelementene, eller isola, ikke sant? Du må nesten sånn der, du skal kunne det også, ikke sant? Så, ja. Jeg tror det kommer veldig an på hvilke produkter man har også. Ja, hvis du ser på komplett bedrift kontra komplett B2C, så er det jo bare en ren kopi av den samme produktinformasjonen, basically. Ja. Skal du kjøpe en iPhone 1000 stykker til en bedrift, så er det jo ikke egentlig noe annerledes enn å kjøpe det privat, da. Nei. Som produkt, informasjonsmessig. Ja. Så det kommer veldig an på, men veldig an på. Ja.
Kunden i B2B vil kanskje ha produktinformasjon inn i egne systemer på andre formater enn du bruker i egne kanaler. Det setter jo en krav til PIM da. Ja. Der ser vi også at det kommer inn sånne ting som One World Sync eller CNET eller IceCat, eller der hvor de henter produktinformasjon fra felles steder. Ikke sant? Det ser vi også, eller Trade Solutions kanskje i Norge. Og innom det, eller NOB selvfølgelig. Altså det med å samle produktinformasjonen felles ser vi jo veldig mye av. Men det handler om da er jo at alle har jo tilgang til det, så du må jo differensiere det hvis du skal greie å vinne. Det er jo ting vi har gjort i noen av prosjektene våre, hvor du har ulike standarder. NOB lager sin standard, også for felter og kategorisering. Det er enkelt å bygge inn i en PIM. Ved siden av, som du sa i stad, eTIM for eksempel. Vi har også bygd, tar du over til matvarebransjen, så har du jo Trade Solution med EPD-standarder, ikke sant? Ja, da kan du egentlig ganske raskt bygge den strukturen, da, attributtstrukturen i PIM, og raskt kunne importere data, eller jobbe manuelt med den samme strukturen for å få det ut i de formatene som kunden i bransjen liker. Du, Morten, jeg har lyst til å ta tak i et begrep, og det er masse begreper, og sånn er det jo i den bransjen vi holder på med. Og en av de tingene som du nevnte i stad, og mange nå begynner å snakke om, er det her med composable commerce. Kan du si litt mer om hva det betyr? Ja, altså det er jo en snøball som har rullet en stund, men som har blitt veldig synlig i det siste. Og da snakker vi snakker også om Mac-produkter, altså, og The Mac Alliance, som har blitt veldig stor innenfor vår bransje, som nå inneholder over 70 leverandører veldig mye innenfor commerce, da, som har en felles tankegang med dette med mikrotjenester, altså microservices, API first, cloud native, headless. Og det betyr da er jo egentlig bare at det er veldig fleksible løsninger som er mulig å koble sammen som Lego-brikker, ikke sant? Altså hvor du får en mye mer enklere måte å bygge sammen produkter på. Og det har jo vært vanskelig før, så hadde man jo monolittene, og man svømte veldig sånn. Man gjorde mye innad, mens nå tenker man mye mer composable, at du komponerer og setter sammen ettersom hvilke behov kunden har, i stedet for å selge inn en monolitt hvor de bruker 30% av monolitten, og så betaler de i dyre dommer for det, så lager man akkurat det man trenger, og så det er på en måte composable-ideen, og det synes jeg er en fantastisk måte å tenke på. Og det som jeg synes er gøyest med det, er jo at i denne composable-verden så har man jo, altså før så har man vært veldig sånn der mot konkurrenter og sånne ting, ikke sant? Altså, oi, nå de holder på der, altså vi får ikke lov til å levere dam, det var jo dumt, ikke sant? Før så var vi veldig sånn, mens nå er det liksom, ja, men de har den dammen, det er greit, det er fint, men vi leverer PIM der, og så trenger de ditt der, og så jobber man sammen da, så det er... For å følge opp litt på den da, fordi dette her er jo trender som gjerne drives av, mye kommer fra USA, blant annet, og nå er det blitt generelt mer globalisert. Stiller jeg kanskje litt ledende spørsmål da, men ta for det typiske norske markedet da, hvor om du er stor i Norge, så er du kanskje en pygme i forhold til, hvis du skal se til de, og det... Hvis du skal gå i den retningen da, hva er det som kreves av deg som kunde av e-handelsplattformer da? Ja, og det er et veldig godt spørsmål, for det er jo ikke noe sånn at det er en enkel rute å gå. Det er det ingen som har sagt, at det er bare løsningen på alt. Så det første det handler om er jo kompetanse, og da tenker jeg jo kanskje, altså om den kompetansen er internt i bedriften, eller om man leier den inn, sånn som å leie inn Degree til å ha den kompetansen. Det er jo ettersom, det er jo forskjellig fra bedrift til bedrift hvordan de løser det.
Det er en ting, og det andre er jo på en måte litt også størrelsen. Vi ser jo det at de som ikke har kanalmangfold, de som har en veldig ren idé, altså det er 1200 produkter de skal ut på nett. Det er det. Trenger ikke å bryte ting helt fra hverandre. De trenger ikke å bryte ting fra hverandre. Ikke sant? Så det er det som er, mens hvis du ser på Hennes og Mauritz globalt i 70 land, ikke sant? Hvordan de trenger å bryte dette her fra hverandre, sånn at man kan bygge legoklosser akkurat sånn som man trenger. Da. Det tror jeg er viktig for både bransjen og egentlig for alle som jobber med e-handel, salg over nett, og se på helheten i det man driver med, og velge ut ifra det. Ok, vi rekker et spørsmål til før vi avslutter. Og det er egentlig litt tilbake til også agendaen for i dag, med det her med PIM, veien til økt synlighet og økt salg. Hvordan er PIM relevant for synlighet og salg? Jo, det var litt det jeg sa i stad, det her med hvis du leder partnerne dine bort fra nettsiden, så er jo det et potensielt tapt salg, ikke sant? Fordi de finner ikke informasjon, eller de da må ringe, og kunden svarer ikke, hvis alt kan jo skje. Og det her er litt sånn kanskje vanskelig å måle, men det er jo en måte innenfor B2B, ikke sant? Som jeg sa, den ingeniøren som skal ha disse detaljene, han finner det ikke fordi han finner ikke det i katalogen eller produktsiden, og kunden svarer ikke, support svarer ikke, eller bruker tid på å komme tilbake. Da er jo det potensielt tapt salg. Og det kan være alt fra veldig detaljerte, nerdete materialprosent, plast, kjemikalier, til målskisser, tegninger og så videre, ikke sant? Som han er avhengig av da. Og så vil jeg tro det, sånn som du så på eksempelet med den Apple TV-boksen innenfor B2C, altså hva er det en 17-åring er interessert i der? Jo, det er jo gigabyte, det er ethernet-kabel, det er 4K, ikke sant? At noen velger å legge den helt øverst i produktteksten. Alle vet jo hva en Apple TV er. Trenger ikke se en beskrivelse på det. Alle vet hva det er. Det er helt andre varianten igjen, ikke sant? Så det er, jeg vet ikke om det var et veldig vidt svar. Det er jo store spørsmål, men PIM er i hvert fall sentralt for å bli synlig, og det treffer jo, altså produktinformasjon er jo essensiell for ranking i Google og tillit. Hvis noen vil dykke enda mer ned i det, så finnes det et eget webinar som vi holdt i tidligere år, som dere finner på degree.no. Der ligger det flere webinarer. Der kommer det flere webinarer i fremtiden. Dere må stay tuned, rett og slett. Jeg tenker at vi skal slippe dere der. Da får dere tid til å ta en beinstrekk før dere går videre inn i resten av arbeidsdagen deres. Tusen takk som deltok. Tusen takk Morten som ble med oss her, og tusen takk Espen. Takk. Da ønsker jeg dere bare en fortsatt fin dag. Ha det godt. Ha det bra.